Here we go. Come on, Tool Scatters. Tolv timer siden per natt, siden vi gikk. Herregud, det hadde ikke blitt mye streams, tror jeg. Da hadde det ikke blitt mye enn streams. Og der ble jeg dårlig igjen. Luksus-service. Come on. Ja. Nisje 7. Åh, en til nå. Ja! Og så får vi bare én spin. Kødder du med meg? Får vi én spin? Skal du gjøre det her? Oh my god. 6007. Come on, two scatters. Damn. Still freaking good though. 5000. Told you it was a good winner. Don't that feel real funky, y'all? Deilig. Igjen er vi en off med fullscreen though. That's okay. Gjør litt vondt i kroppen. 14k, we freaking good.